Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Jeg Juro. Og dette mamma. I dag så har vi nok en taste test, men vi tror dette kommer til å bli mye bedre enn forrige vi filmet. I dag så skal vi smake på fire forskjellige brus som vi fant i utenlandskhylla på Strømstad Mat i Sverige. Og jeg skal ærlig innrømme det at jeg så flaskene synes de hadde så utrolig, eller på boksene, og synes boksene var så utrolig fine, så jeg bare, ah, det må vi prøve. Dette Brooklyn Original, og det her da kirsebærjus fra Ricky. Ja, men det ikke jus. Nei. Det brus. Jo, det sparkling. Sparkling. Og det da kirsebær og lime er det den her. Så vi... Og den her det grape og lime i. Dette her det lemon og lime. Lime? Lemon lime. Og så har vi da mango og lime, og den her gleder jeg meg til. Det lime i alt da? Ja, lime et underliggende tema her. Lime og lime. Det jo masse. Hvor mye det oppi en sånn? Halv liter eller mer? 695 milliliter. Så vi har tatt med vårt glass, så vi heller... Oi, og det lukta... Stilig farge. For you. Ville mat, det igjen sånn der gammel. Ja, da prøver vi på kirsebæren først da. Lukta godt. Altså, Jesus. Det smaker ikke som brus egentlig, det smaker som farris tilsatt smak. Mm. Det var litt søt. Søt og smaker kunstig. Ja, det er... Den smaker veldig kunstig. Det er veldig, det kjenner du jo at det er bare sukker. Husker du de der kjærlighet på pinnene som var når vi var små, vet du, som kom litt sånn med grønn pinne? Det var sånn kirsebær kjærlighet. Du fikk to stykker, for de hang sammen i pinnen, var liksom grønn som skulle være stilken, ikke sant? Ja. Han smaker akkurat som dem. Ja. Altså, det er ikke noe usmak på det. Nei, det er bare og det er en god ettersmak på det. Ja. Det er en ettersmak som ikke... Ja, men jeg tror ikke jeg kunne på en måte satt meg ned og drikke i den boksen der, sånn som jeg drikker i en boks med Pepsi Max eller noe sånt nå. Han ble alt for søt. Så... Godt, men... I små mengder. Veldig søt, så hvis du liker veldig søte ting og sånn litt sånn kunstig sånn tilsatt ting, vær så god, slå deg løs. Men vi hopper videre, vi på... Husker du hva de kostet? Jeg tror det var 30 kroner eller noe sånt per boks, og så er det jo 1 kroner i pant da. Da går vi videre til sitron- og limebrusen. Men skulle man ha... Neida! Ja, men det blir veldig dominerende det her, altså. Ja, den lukter sånn Schweppes. Ja, men den var jo litt sånn... Grumsefarge, det var liksom ikke noe sånn... Det ser ikke ut. Det ser ut som sitronsaft som du har i sånne, som du har oppe i teen. Men gula rette lukter veldig sånn. Ja. Den hvite... Ja, den synes jeg var god. Den var bedre. Oi! Jeg tenker det at de sånne veldig varme dager i solen... Fått den kaldt med litt iskyldig oppi. Fått den iskyldig oppi sånn, så går det en annen å drikke faktisk. Ja, for den hadde ikke den kunstige smaken. Men da tenker jeg, da hadde jeg heller kjøpt en flaske med sånn Schweppes lemon. Ja, eller Fanta lemon eller fordi noe sånt. Fordi at den er nok bedre enn det der, som man kan si. Den var litt sånn syr. Og dette her er? Da går vi over til drue. Drue. Druer er jo godt. Hvis ikke den her er lilla, så blir jeg skikkelig skuffet. Åh, det var rene rød. Åh, det minner om den der rødbetingen. Ja. Det er bare en røvbett med sparkling da, så det kan enda litt sånn... Sparkling-røvbett. Ja, nei, men da... Det lukta ikke godt. Nei. Det lukta ikke godt. Ja, ok, vi prøver. 1, 2, 3. Jeg har prøvd det. Nei. Forferdelig tom. Altså, om den var kunstig, så er den her enda verre. Men den her var jo ikke god. Nei, det var en metallsmak på den. Ja. Den smakte det metall da. Nei, altså da er jo den fremdeles litt sånn, den er det som er best da. Siste er mango. Jeg tror Guro kommer til å like den her. Samme farge som den sitronen. Litt mer sånn fersk enn farge av den her. Ja, det var den. Nei. Nei. Det har noe med at du ikke har skylda, for det er fra den andre. Ok, men vi smaker. Lukt først. Åh, det lukta godt. Nei.
Ja, favoriten. Nei. Den smaker jo ordentlig mango. Nei. Altså, jeg er ordentlig, ordentlig da, men... Nei. Man skjønte hva den skulle være, i hvert fall. Jeg vil si at favoriten til meg og mamma er nok den her. Ja. Og favoriten min er mangoen. Mm. Ja. Men hadde ikke du visst at det var mango, at det var mango og fikk det servert som blindtest, så hadde ikke du tatt mango. Nei. Jeg tror det. Nei, jeg hadde ikke klart det. Tror jeg ikke. Men det... Men det er jo sånn, det, ja. Det hadde vært en idé. Ja, det er det vi skulle gjøre. Vi skulle test. Ha hatt bind for øya. Ja. Så vi får gjøre det neste gang med noe annet. Ja. Det var taste-testen vår denne gangen. Mm. Tusen takk for at dere står på. Trykk liker hvis dere liker taste-tester eller videoer sammen med mamma. Og så ses vi i morgen. Ha det bra! Ha det! Ha det. Ha det.